en fryktelig dårlig match. Jeg jobber jo ved siden av, så jeg må på en måte kombinere jobb og hockey og familien. Da. Jeg mener at det går greit. I utgangspunktet da, er det Brede sin skyld. At det ikke er noe problem. Men jeg får jo høre en gang. Nei, det her er ikke greit. Iskrigerne. Mandag til torsdag kl. 21 på TV 2 Zebra.